Askeladden som kappåt med trollet. Det var en gang en bonde som hadde tre sønner. Han var i små kår, denne mannen, gammel og skrøpelig, og sønnene ville ikke ta seg noe til. Til gården hørte en stor, god skog, og den ville faren at guttene skulle ut og hogge tømmer i, og se å få betalt unna noe på gjelden. Langt om lenge fikk han dem også på det travet, og den eldste skulle ut og hugge først. Da han var kommet bort i skogen, og hadde begynt på å hogge på en stor, skjeggete gran, kom det et stort, digert bergtroll til ham. «Dersom du hogger i min skog, skal jeg drepe deg», sa trollet. Da gutten hørte det, ble han så redd at han kastet øksa og sprang hjem det forteste han kunne. Han kom rent andpusten hjem, og fortalte det som hadde hendt ham. «Du er et harehjerte», sa far hans. «Aldri har trollet skremt meg fra hogge da jeg var ung», sa han. Dagen etter skulle den andre sønnen av sted, og det gikk akkurat like han. Da han hadde begynt å hogge på en stor skjeggete gran, kom bergtrollet til ham og så sa, «Dersom du hogger i min skog, skal jeg drepe deg!» Og gutten Tore Snøtt se på trollet, han kastet øksa og sprang hjem like så fort som broren, og vel så fort. Da han kom hjem ble faren sint og sa, «Du er et harehjerte, aldri har at trollet skremt meg fra å hogge deg, jeg var ung.» Tredje dagen ville Askeladden i vei. «Ja, du», sa de to eldste, «du skal vel greie det, du som aldri har vært ute om stuedøra, du som ikke gjør noe annet enn å ligge i aska og rote.» Han svarte ikke noe større på det, Askeladden, men han ba mor sin om å få litt niste med seg. Moren hun holdt akkurat på å yste ost, og så fikk han litt av den osten i skreppa si og la i vei opp i skogen. Da han hadde hogget en liten stund, kom bergtrollet til ham også og sa, «Dersom du hogger min skog, skal jeg drepe deg!» Men Askeladden var ikke sein, han sprang bort i skogen etter skreppa si, og så tok han litt av den osten som var i den, og krystet den som mysa skvatt. «Tir ikke du stille, du!» skrek han til trollet. «Så klemmer jeg deg, sånn som jeg klemmer vann ut av denne hvite steinen.» «Å nei, kjære venner, nei, spare livet, sa trollet, jeg skal hjelpe deg å hogge.» Jo da, på det vilkåret sparte gutten trollet, og trollet var dyktig til å hogge, så han fikk unna mange tylfter på dagen. Da det le mot kvelden, sa trollet, «Ja, nå er det nærmere til meg enn til deg, nå får du bli med meg hjem, du, så får vi oss litt kveldsmat.» Ja, gutten ble med trollet hjem, og da de kom dit, sa trollet at Askeladden skulle gå og hente vann, så skulle han gjøre opp varme på peisen. Det sto to jernbøtter der, og de var så digre og tunge at gutten ikke orket å le på dem engang. Da sa Askeladden, «Jeg kan vel ikke gå og hente vann i de to små fingerbøllene her? Jeg går og henter hele brønnen, jeg.» «Å, nei, kjære venner, sa trollet, «jeg kan ikke miste hele brønnen min. Gjør opp varme du, så skal jeg gå etter vann.» Da han kom tilbake med vannet, kokte de opp en diger grautgryte. «Det er det samme», sa gutten, «vil du som jeg skal vi kappe etter?» Jo da, sa trollet, for han trodde han skulle vinne på det. Ja, så satte jeg seg til å ete da, men gutten han bandt skinnskreppa foran seg på brystet, og så øste han mer opp i skreppa enn han nådde selv, og da skreppa var full, så tok han opp tollekniven sin og rispet en flenge i skreppa. Trollet så bort på ham, men sa ikke noe. Da de hadde ett en stund til, la trollet skia vekk. «Nei, nå orker jeg ikke hjemme», sa han. «Du skal ete», sa gutten. «Jeg er snøtt halmet, jeg. Gjør som jeg gjorde da vel. Skjær et høl på magen din, så kan et så mye grøt du vil.» «Ja, men det gjør vel gruelig vondt, det», sa trollet. «Nei, ikke noe snakk om», sa gutten. Så gjorde trollet som gutten sa. Han tok kniven og skar høl på magen sin, så kan du vel vite at trollet satte livet til. Men gutten han tok med seg alt det sølv og gull som i berget var, og reiste hjem til far sin, og da tror jeg nok det at han fikk betalt unna noe på gjelden.